Rikskringkasting presenterer stolt Leif Juster, The Hidden Tracks. Er det noen her som glad I å røyke litt grann sånne sigaretter? Nå kan du bomme en sigarett av meg. Jeg røyka sig på sig, du blir så våken og så pigg. Nikotinestrømmen friter ned I røykebeinet mitt. Huden gul, og magen hul, og ned I buksa har jeg en liten kul. Bli med opp på rommet mitt. Jeg har masse vinertid på røyken. Den bra mot hepatitt. Vil du se litt grann på hepatitten? Røyken min beste venn. Den blir alltid med meg hjem. Den smører min emfysem og olje mine røkeben. Og når jeg full og skal finne på tull, ja, da kan jeg inhalere med mitt eget rumpehull. Har du hørt at 9 av 10 doktorer anbefaler Dennis Tobak? Den siste doktoren, han røyker Petre. Ja, for røkt kjøtt, det bedermes ikke, sa Brura. Du hørte Leif Juster, The Hidden Tracks. Kompani Knudsens.